Hallo og velkommen tilbake til Hildurtastur. Jeg håper dere har det fint. I dag skal vi spille A Short Hike. Og jeg har en katt på døra allerede, så det er jo kjempeflott. Vi tar en new game. I never get tired of this view. Skal jeg trykke noe? Clear. You're gonna have a great time here this summer. I think it will be good to get away from the city and take a break from everything else going on. Are you still awake? Maybe. Hold on a little longer. We're almost out of the ferry. At the ferry. Vi er en liten pingvinskapning. Så søt. tror jeg man får ondt av å gå på bålet? Vi skal kanskje ikke sjekke det ut. La oss prøve å snakke med denne personen. Hey, how's it going? Tror du det er den personen fra bilen? I haven't seen you all day. You've been busy? Kinda? Well, not really. I've just been waiting around for a call. Well, there's your problem. There's no reception out here. Wait. What? Yeah, I mean, pretty much no reception. You might be able to get some at Hawk Peak. Oh, yeah, I guess. But that's pretty far, isn't it? It's not that far. We all made the trek before. I figured you would have gone already. Oh, yeah. I've been meaning to go, but I just haven't gotten around to it yet. Well, today's as good as a day as any. Just take White Beach Trail and head north at the fork. Okay. Then follow the signs from Four Hawk Peak. No problem. Okay. Okay, White Coast Trail. Okay, så det er her vi skal gå da. Vi er på Ranger's Cabin. Oh gud, kan vi hoppe? Claire! Did you know? You can hold C while running to glide through the air. Well, jeg har nettopp gjort det. Of course, everyone knows that. Why do you ask? I don't know. I just had a feeling you might want to know. Okay. Jeg tror kanskje den der personen skulle ha kommet hit bort. Hvis vi har vært støkk der. Oh! Okay, vi kunne faktisk... Her i vannet. Greit. Hallo, lille person. Hey, you! Find me 15 shells. What? Why? I want them. Yeah, but why? It's a secret. Heh, okay. I'll keep an eye out. Keep both eyes out, please. Okay. Sure. Åh, jeg kan faktisk forandre hvordan man ser ting da, men det er greit. Ikke så veldig mye da. Her er et skjold. Yay! Her er det et hus? Åh ja, det her er rain... Nei. White Coast Trail... Ok, kan vi gå inn her på noe vis? Nei, Gud, hva du gjør med armene dine? Greit. Jeg er nysgjerrig. Kan vi gå ned her? Det er noe på bordet.
Ok. Får vi te? Og plukke opp det der. Jeg vet ikke helt. Oi. Greit. Jeg vet ikke helt hva det der er. Det var en pinne her. Hva skal vi med pinne, egentlig? Ok, så White Coast Trail går til høyre der. Og Hawk Peak Trail er den her veien. Har vi faktisk gått rett vei? Det er i så fall utrolig. En rev der. Hei. I was planning on hiking to Hawk Peak. But the path suddenly got really steep. Do you think it's climbable? Well, it would be if I had a golden feather. Apparently they sell them at the visitor center. Okay. Vi springer rundt med en pinne i hånda. Er det her? Nei, ok, greit. Var visitor center, var det det vi gikk forbi her bortpå, eller? Nei, jeg tror ikke det. La meg prøve å komme opp her. Satt meg fast. Kan man liksom gå opp på den her? Nei. Hei. Hei, Claire. How was day treating you? Well, I'm just getting out of the house now. it's one of those kind of days. Yeah, I've been kind of caught up in my head all morning. Would you say you feel lost and directionless? Maybe? Welp! I just got the thing for you. Take this! Et kompass! To use it, press space to open your inventory, then select it from the items menu. Thanks. This should come in handy. Happy hiking! Takk. Snilt. Hvorfor er det en stjerne her? Ok, så nå er vi her. Jeg tenkte det er her igjen, men jeg tror ikke vi har gått hit før. Ok. Hey, dude. det er en frosk. What's happening? You know. Just jamming out on the beach. Building sandcastles and whatnot. Sounds like a good time. You know it. Can I borrow your shovel? Sorry, bud. I need it for sandcastle construction. Isn't it a little too big for that? Yeah, but that's just how shovels are. You can get smaller ones. Ones made for sandcastles. What? Sounds fake. But if you can show me one, I'd be glad to trade. Okay. Jeg fant en hjert kjærl. Hei. Hey there. What are you up to today? I'm hiking up to Hawk Peak, var det ikke det det heter? That's a tough hike, you know. You'll need to learn the rock climb to make it... Learn to rock climb to make it to the top. Why not join our rock climbing club? It's just the two of you? Hey! The Rock Climbers Association have hundreds of members spanning over 35 countries worldwide. Hundreds of members growing and refining the art of rock climbing. Pushing the craft to its absolute limits and beyond. I meant, is it just the two of you, like, here? What of it? Listen, kids. Climbing ain't for the weak of heart. Most people don't have what it takes. It's not really that bad. So, anyway, you want to join the Climbers Club? Sure!
Great! We got our third member! Not third! Just another drop in the hundreds worldwide. Alright, alright. Anyway. So first things first, you got a golden feather? No, not yet. Ah. You can't climb without one. But you can buy them at the visitor center. They should be pretty cheap. Come back when you bought one. Jeg tror visitor center var den her veien. Under tvil. Oh, en annen person. I heard some rumors. Do you like rumors? I dabble. Okay, hear me out. Jim just bought a metal detector. He was running around yesterday looking for stuff around this island. It was going nuts, so. Seemed like there's stuff buried all over the island. What kind of stuff? I don't know. Metal stuff? Okay. Jeg tror det var en krokodille. Tror vi har rotet oss bort. Her er det et skilt. Ups. Ok, visitor center. Vi var på Sid Beach, tydeligvis. Visitor center her. Oh! Did you know? Ok, greit. Please join us at... Howdy! How can I help you? I heard you sell golden feathers here. Oh, we do! You can buy one for 40 coins. Hvor mange coins har vi, tror du? Vi har... coins. We also sell provincial park merchandise. We're kind of low on stock, but that's good actually. It's been a busy season. Season? provincial parks must be trending or something. It's possible. Anyway, we only have one hat left. It costs 100 coins. I pass. Okay. Mest fordi at vi har ikke noe penger. Hvordan skal vi få tak i penger da? Jeg føler vi må vel sikkert gjøre noe slags form for quests for folk. For eksempel sjæl og sånn. Men... Oh shit! Nei! Kom igjen. Det var en coin! Oh my god. Ok. Vi har hele en coin. La oss se. Spade! Oi, vi kan glide ganske lenge, tror jeg. Og nå kan vi fære tilbake til han. Jeg har litt lyst til å bare... Oh my god. Vi har 11 coins nå. Hvor mye koster denne gullfjæra? Min hukommelse er superduper, jeg lover. Klar. Oh! Ok. Oh! Oh! Det var akkurat det jeg skulle. Jeg lover. Åh, det er litt vanskelig å treffe rett, da. Oh my god. Jeg føler jeg stjal penger fra noen. Hey, check out this shovel I found. It might be a little more your size. Oh, that's perfect. Let's trade. Yay! Vi har en shovel. When you want to use my shovel, press space to open your inventory and equip it. Keep it fresh. Jeg lurer på... Oi. Om vi... Press X to dig. Ok. Tror vi har funnet alt. Ok, greit. Så er det når vi skal opp dit, skal vi ikke da?
Der. Vi skulle ha 10 skjær, var det ikke det? Kan jeg greve hvis han slått hans? Det er kanskje slemt. Kommer jeg bare greve på sånne random plasser? Å, han heter Næshorn! Plutselig så gikk det opp for meg. Ok. Skal vi se da. Ups. Feil knapp. Det er en campingvogn nede der. Enda en stjerne. Oi! Var det 50 eller var det 100? Motmotoren. Vet ikke. Ok, la oss... Her til den musa med den skumle øynene. Excuse me, do you have the time? Yeah, let me check. See, normally I would know the time. I just lost my watch. Oh, sorry. It was very expensive and priceless when you consider the sentimental value. I see. If you find it, can you bring it back to me? Sure. Please don't sell it on the internet or whatever. It's very, very valuable to me. No, don't worry. I'll bring it right back. Okay. Thanks. Det har vært en bedre idé å liksom bare... selge den, da. Jeg er litt vant til at man hopper med X. Nei, med space. Så det... Men det åpner menyen. Ok, så der er raven igjen. Bør du klare å komme opp hit da, uten det gyllene fjæra, egentlig? Åh, hvis jeg har vært flink, så kanskje? Greit. Åh, Gud. Ok, det var ikke dit jeg skulle, men ok. Ok. Det er fjerner! Ok. Det er en hund her også. This is gonna be a marathon race at Meteor Lake today. The competition this year is fierce. Ok, kult. Det jeg lurer på... Kan jeg glide? Åh, Gud. Til den gyllene fjæra? Kom igjen! You can do it! Ok, greit. La oss prøve å glide herifra. Nei! Ok, en gang til. Greit. Men ja. Dette var a short hike. Jeg synes det var ufattelig søtt. Koselig musikk. Artige karakterer. Jeg vet ikke, jeg tror vi har ganske mye liksom, å utforske. Hva om vi tar kompasset? Åja, nei, ok. Ja, det forteller meg bare hvordan vei som er nord, så det er det. Hjelp. Åja, der oppe! Ok, greit. Så ja. Dette er sikkert et spill jeg blir å prøve senere en gang, fordi at, herregud, det var koselig. Men til da, så får jeg bare si takk for at dere så på, og så snakkes vi i neste episode av hva det enn blir, biospill. Ha det bra!